Ja, tusen takk for invitasjonen. Det en stor ære og en stor glede for meg som representant for Norsk Industri å være her i dag og kunne foreta den offisielle åpningen av Protomor. Spesielt viktig jo å kunne understreke nødvendigheten av det unike initiativet som nå har ført til denne labben med det bakteppet som nå vi står i rent industrielt. Vi vet nå at det titusenvis av industriarbeidere som ikke lenger har jobb. Nedbemanningen går raskt i den største verdikjeden Norge noen gang har hatt, nemlig olje og gass og det marine. Og det understreker nødvendigheten av at skal vi ha en levedyktig industri som kan produsere de verdier som velferdssamfunnet trenger, så må vi altså aldri slå oss til ro med det vi gjør. Vi må alltid lene oss fremover, og vi må alltid være villige til å tenke nytt og ta i bruk ny teknologi. Og da blir den type initiativ som dere har gjort her i dag, både i Kunnskapsparken og i IQ-ben, det viser på en måte veien videre som vi må gå dersom Norge skal overleve som en moderne industrinasjon. Vi sier ofte at det store digitaliseringstrenden det i ferd med å integreres nå for fullt i moderne industriproduksjon. Og det vi da omtaler det som det store paradigmeskiftet, som da omtales som den fjerde industrirevolusjonen, Industri 4.0. Flere av de begrepene som vi etter hvert forbinder med digitalisering av industrien nettopp knyttet til nøkkelteknologier. Nøkkelteknologier som skal gi oss muligheten til å gjøre industrielle sprang for å bli mer og mer konkurransedyktig. Vi snakker om robotikk og automatisering. Vi snakker om Internet of Things. Vi snakker om sky- eller skyteknologier. Virtualisering, simulering og ikke minst big data 3D-printing som vi så et eksempel på. Og i fremtidens fabrikker og industrilokaler så vil den altså koble den fysiske og digitale verden sammen for å skape et høyere verdinivå. Og det kanskje ikke et land som har mer behov for nettopp den utviklingen som Norge, som det Norge har, fordi at vi et høykostland. Vi det land i verden med høyest velferdsproduksjon, men det betyr også at vi et land som hele tiden må høyt opp i verdikjeden for å kunne konkurrere. Vi kan ikke konkurrere ved å gjøre ting billig. Vi kan ikke konkurrere ved å drive A4-produksjon. Vi må rett og slett hele tiden ligge i fronten for å få fram produkter, tjenester og produksjonsmetoder som utligner det forholdet at vi et land hvor det dyrt å drive industriell produksjon. Så den utviklingen som vi nå ser, og som Protomor understreker betydningen av, altså en stor mulighet for Norge. Det nødvendig at industrien i Norge tar disse nye teknologiene i bruk, fordi at det den eneste måten vi kan oppnå den konkurransekraften globalt som vi må ha for at vi skal kunne konkurrere med land som allerede har begynt å ta disse teknologiene i bruk og som ligger litt foran oss. Så det sånn at de teknologiske endringene skjer veldig raskt, og prosessen og produktene som vinner frem stadig mer avanserte. Å henge med dette løpet krever ikke så rent lite i forhold til kompetanse, kompetanseutvikling og innovasjonskraft hos den enkelte bedrift. Vi vet at det kan være dyrt for en liten bedrift å gjøre de teknologispranger som nødvendige. Og derfor så det viktig at vi etablerer industriklynger og nettverk som binder sammen bedrifter, som kobler gründere, forskning og utdanning inn i en prosess. Og det viktig, det gjennom den arbeidsmetoden at vi klarer å få til overgangen fra en industrifase og til en ny industrifase. Og det arbeidet som dere har satt i gang her, og som vi skal feire i dag ved å foreta en formell åpning av Protomor, nettopp det eksempelet vi trenger for at bedrifter rundt om i hele landet skal få tilbake trua på fremtiden. For fremover så blir det viktig å styrke kompetanse, særlig når det gjelder dette digitale kompetansegapet på industriarbeidsplassen, som vi tross alt har i en rekke industribedrifter i Norge. Og det blir viktig å styrke muligheten for å få innovasjonskraft gjennom etablering av flerbruksanlegg for industrinære prototypelabber som Protomor og andre former for testsenteret. Det å raskt kunne komme ut i marked, det å raskere kunne kommunisere med kunden, det å raskere kunne bruke feedback fra kunden inn i en ny produksjon blir mer og mer viktig.
Det helt avgjørende at vi klarer å gjøre det raskere enn det vi har gjort tidligere, for dermed å kunne tilfredsstille de markedene som vi skal leve av. Dette er politikkområder som norsk industri nå jobber mye med, blant annet gjennom det vi kaller Industri-Futurum-prosjektet. Og Industri-Futurum-prosjektet er vårt initiativ for kunnskap om fremtidens industriproduksjon i Norge. Og gjennom en rekke aktiviteter som medlemsundersøkelse, workshops, årskonferanse og ikke minst høstens, altså kommende høst, store industrikonferanse Agora, Industri-Futurum, har vi nå satt i gang en dugnad som nettopp skal sikre at bedriftene vår industrien raskere får den nødvendige forståelsen om hvordan de nye teknologiene kan og må brukes. Om to dager, altså allerede til førstkommende torsdag, så legger Norsk Industri fram sin årlige konjunkturrapport. Her vier vi mye plass om fremtidens industriproduksjon. Det blir et sentralt tema. Og vi har med IQ-ben som et av flere gode eksempler på hvordan vi må jobbe sammen for å lykkes med en raskere omstilling. Vi velger å kalle disse gode eksemplene for våre banebrytere. Vi trenger altså gode banebrytere som viser vei for andre, og som er villige til å dele på sin kunnskap og sine erfaringer, og som gjør at også andre strekker seg lenger i morgen enn det en hadde tenkt å gjøre for to dager siden. Og det er der Protomor blir så viktig. Det er nettopp den type initiativ, den type laboratorier vi trenger for virkelig å kunne løfte oss inn i en ny industrifremtid. Og med det vil jeg få lov til å åpne formelt denne fantastiske labben. Og da, og som dere ser, så er det ikke måte på avansert redskap som tas i bruk. Dette er liksom eksempelet, og da gjelder det altså... Mål der, ja. Det gjelder å tenke sånn.